Sånn som åpen post nå, så det en helt klar form på det. Vi har funnet vår regissør, han heter Paul, han gjør en kjempejobb. Fordi, nettopp fordi han vet hvordan vi vil ha det. Men før vi fikk han, så prøvde vi en del andre regissører, som var kanskje veldig preget av det de hadde gjort før. Det var vel det, det var ikke akkurat dårlig liksom, men det var preget av det de jobbet med tidligere, ja. Kanskje. Kanskje. Han først vi prøvde hadde jobbet med skolefjernsyn, var sjef for skolefjernsynsavdelingen i NRK. Jeg vet ikke om det. Jeg synes ikke det merktes, men jeg likte han ganske godt, men vi kan se på det. Det kan dømme seg. Det var også det siste grunnstoffet, nemlig uran nummer 92. Hva slags musikk liker du, Bård? Jeg liker veldig mye, Harald. Både pop, rock og blues. Pop, rock og blues, ja. Vet du hvor de tre musikkformene kommer fra, egentlig? Ja, de kommer fra Amerika eller England. Det så viktig, da? Ja, det det. For pop, rock og blues kommer opprinnelig fra Afrika, og var egentlig slavenes musikk. Harald Henmo, hvor kommer egentlig pop, rock og blues fra? Jo, Bård, nå skal vi spille et potpurri som viser musikkens utvikling. Det begynte med bluegrass, hvor du har septim. Og så har du jazzen, som har stor ni. Deretter, rhythm and blues har stor sju. Og så kom jo jazzrocken, min personlige favoritt, og de fleste musikere, tror jeg. Og en, to, og en, to, tre, fire. Nå snurrer vi på. Det funket ganske bra. Ja, jeg synes det gjorde det, men han var min favoritt. Ja. Men etter å ha prøvd han, så fikk vi en regissør fra Fjernsynsteatret. Han hadde jobbet der mange år. Vi kunne nesten ikke merke det på hvordan det ble, men synes jeg i hvert fall. For det, ja, du likte vel han. Du holdt en knapp på han. Jeg holdt en knapp også på han. Jeg mener kanskje at det syntes litt. Jeg litt usikker. La oss se på det. Pek vel imot Bård Tufte Johansen. Hei. Velkommen til Open Post. Som gjester i dag har vi... Ingen, for gjester er bare et narrespill for vår egen ansvar å dø! Du sier vi skal dø, Bård. Sa det, Harald. Men det sier jeg deg. Denne såkalla daue dokka her er mer levende enn deg og meg, Bård. Jeg elsker deg. Jeg hater deg. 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 Ja, du... Ja, jeg vet ikke, jeg. Du burde kanskje hatt han likevel. Du, jeg synes alt var bra, bortsett fra det strammet så veldig den høyeste av genseren, så det var kanskje pirket. Det var bare derfor. Ja, men eksemen som gardslaget som vi fikk av. Ja. Det som skjedde var at vi ba menyen, og da fikk vi tilsett en fra Barne-TV, som jobbet i Barne-TV mange år. Jeg mener nesten kunne merke at han jobbet i Barne-TV mange år, men... Velkommen til Åpenis Pastis! Det sikkert mange av dere som lurer på hvorfor jeg har på disse rare brillene. Men noen kjenner det kanskje igjen. Det spørsmålsbrillene mine, vel? Det de brillene jeg har på meg når jeg lurer på noe. Som jeg ikke skjønner noen ting av. For eksempel politikk. Nå skal vi spørre en politiker om noe jeg lurer på. Mari Nybakk. Hvor hun da? Hun jo ikke her, jo! Hun var jo der i stad! Harald, har du sett Marit? Nei, Bård. Det har jeg ikke. Psh. Lille Safira og Molora. Vi var akkurat på å sovne. Vi holder på å lage indisk stearinlys på gamle måten. Åh, det vil jeg gjerne være med på etterpå, Harald. Det kan det godt. Hysj, det stiller med deg, Safira. Ja, har du sett Marit? Marit sitter der. Hvor enn da? I sofaen. Hvor enn da? Hun sitter i sofaen. Hvor enn? Der. Hei, Marit. Du er jo politiker og sånn. Det noe jeg lurer på. Dere bestemmer over oss, andre dere politikere. Hvorfor noen nazister og kommunister, når vi så like alle mann? Det så vanskelig å være barn, syns nå vi.